Denne filmen skal jeg vise dette her med inndelinger av et dokument. Inndelinger får du bruk for hvis du vil tvinge dokumentet ditt til å oppføre seg litt annerledes på enkelte sider eller deler av et dokument. De eksemplene jeg har tenkt å vise, det er hvis du har lyst til å ha en liggende side midt i dokumentet. Det skal jeg ta et litt konkret eksempel på. Og da må du gjøre noen grep. I tillegg, hvis du vil ha nummererte sider fra og med side 3 i et dokument, men ikke side 1 og 2, så må du også gjøre de samme grepene. Inndelinger, som sagt, tvinger dokumentet til å gjøre ting litt annerledes. Og i dette dokumentet som jeg har hentet opp her, kan dere se at side 1 har ikke nummerering, heller ikke side 2. Men fra og med side 3, som jeg har startet nummereringen med nummer 1. I tillegg, hvis jeg blar meg litt lenger ned, så kan dere også se at jeg har en liggende side midt i dokumentet, som må gjøre noen grep med, men så fortsetter det med stående. Grunnen til at jeg har dette eksempelet med liggende side, det er jo ofte sånn at hvis du har en tabell, så kan den være litt vel stor for å få plass til alt innhold på en stående side, og derfor må vi tvinge den til å bli liggende. Problemet er at hvis jeg tar og så snur en side i et dokument uten å ha brukt inndelinger, så vil hele dokumentet bli liggende, alle sidene. Og det er ikke alltid ønskelig. Så da skal jeg vise i de neste filmene hvordan det kan gå fram for først å ha en liggende side midt i dokumentet, og så viser dette her med nummererte sider bare på enkelte.